Jan Rita Tobias Kolbotn 1-0, Kolbotn 2, Martin Hamar 3, Gustav Haugesund 4, Tobby Ui 5, Gaute Horten 6, Markus Rammen 7. Gutta til i 2. Asker Rotvelte Revheim Lammersetter gutt var i føring første 50 her på 34-5. Det er også Ask som har størst fart der siste 50. Ja, men nå kommer Robin Jørgensen, akkurat som han fikk et vepsestikk siste 10 meterne der. Det skjedde i hvert fall et eller annet med nervesystemet, og Robin